Og hallo alle sammen. Velkommen til en ny vlog-video. I dag tenkte jeg vi kunne se på noen andre spill til Xbox One og 360. Dette er noen spill som er høy aldersgrense, så hvis du ikke er gammel nok, vennligst klikk på en annen video. La oss sette i gang. Vi starter med Assassin's Creed Unity. Det er et veldig kjekt spill, jeg synes egentlig. Det er snikmording og ting. Neste Dying Light, zombie-spill. Vi kjøpte. Call of Duty Advanced Warfare. Kjempebra spill det år, egentlig. Jeg har så mange spill. Xbox One. Minecraft Xbox One Edition. Det er kjempegøy. The Crew Limited Edition. Halo Master Chief Collection. Xbox One. Only on Xbox One. PEGI 16. Nå er det Xbox 360. Battlefield 4. Og så med Thief og Fallout Vegas, Halo 4, Forza Motorsport 3, Bestseller, Minecraft Xbox 360 Edition, Assassin's Creed 3, Assassin's Creed Eve Black Flag. Og så selvfølgelig Xbox 360 Skylanders Spyro's Adventure. Så vær snill og leave en like i videoen der nede. Og ha det.